Vi vet, vi som tror på Bibelen, og de som er klimasensitive blant oss, at dette ser ut som de siste tider i denne verden. Vi går mot et klimaks. Vi går mot Jesu annet komme. Og vi tror at den hendelsen vil inntre om ikke altfor lenge. Vi vet ikke når. Det kan dra ut litt fortsatt. Men vi vet at det vil skje om ikke så lenge. Men før dette vil skje, så vil det finne sted mange dramatiske ting i denne verden. Og hvis det er en liten stund til Jesus kommer igjen, ja, men da må det være en enda mindre stund til disse dramatiske hendelsene skal finne sted. For hvis Bibelen er sann, ja, men da er profetien i Bibelen også sanne. Og Jesus, han er snart ved å komme tilbake, ifølge disse profetiene. Må Gud hjelpe oss, så vi kan forstå alvorets time. Vi skal ha en liten reise gjennom et meget spesielt kapittel i Johannes' åpenbaring. Det er Johannes' åpenbaring kapittel 13. Det handler egentlig om tre makter. Det handler om dragen, dyret og den falske profet. Den første del i dette kapitlet, fra vers 1 til vers 10, handler om det første dyret. Det som vi også kaller for antikristen, som skal komme opp fra havet. Mens den andre delen, fra vers 11 og ned til vers 17, det handler om det andre dyret som kommer opp av jorden. Og før Jesus kommer igjen annen gang, så vil antikristen, som Bibelen har talt meget om, åpenbare seg i denne verden sterkt og tydelig for alle og enhver. Og jo nærmere vi kommer Jesu annet komme, jo sterkere vil dette vesen bli åpenbart. Hvis vi åpner opp kapittel 13 i Johannes' åpenbaring, så kan vi se hva som er bak forhenget. Hva som i utgangspunktet er i den skjulte verden, i den fremtidige verden. Men også det som har skjedd opp gjennom tidene. Vi tar forhenget til sides, og så ser vi inn i hva som ligger fremfor oss. Og jeg vil lese disse versene ned til og med vers 10. Og så kan disse versene få lov til å synke seg ned i oss. For der står det i Johannes' åpenbaring, kapittel 13, og fra vers 1. Og jeg så et dyr stige opp av havet. Det hadde 10 horn og 7 hoder. På sine horn hadde det 10 kroner, og på sine hoder hadde det spottenavnet, som munnen på en løve, og dragen ga det sin kraft og sin trone og stor makt. Vers 3. Og jeg så et av dyrets hoder liksom såret til døden, men det dødelige såret ble lekt, og all jorden undret seg og fulgte efter dyret. De tilba dragen fordi den hadde gitt dyret makt, og de tilba dyret og sa, hvem er lik dyret, og hvem kan stride mot det? Det ble gitt en munn som talte store og bespottelige ord, og det ble gitt makt til å holde på i 42 måneder. Det åpnet sin munn til spott mot Gud, til å spotte hans navn og bolig og dem som bor i himmelen. Og det ble gitt å føre krig mot de hellige og seire over dem. Det ble gitt makt over hver stamme og hvert folk og hvert tungemål og hvert folkeslag. Alle som bor på jorden skal tilbe det. Vær den som ikke har fått sitt navn skrevet i livets bok hos lammet, som er slaktet fra verdens grunnvoll, ble lagt. Dersom noen har øre, han hører. Om noen fører i fangenskap, han går i fangenskap. Og om noen dreper med sverd, han skal drepes med sverd. Her er de helliges tålmodighet og tro. Dette er ord som mange har lest før. Og det er veldig alvorlige ord. For disse ordene vi leste, de har skjedd gjennom tidene, og de vil skje i fremtiden.
Det man kan legge merke til, det at denne antikristen, han prøver å imitere Gud. Og når du leser dette kapitlet, så er det ingen tvil om at det er den hellige trio i himmelen som blir utsatt for en slags imitasjon av dragen, dyret og den falske profet. Jeg beklager ikke for å ha gitt titlen Kristus og Antikristus. For hvis det var en tid i historien det var viktig å trekke frem disse tingene, ja, men så var det den tiden vi lever i nå. Så det er ingen unnskyldning fra min side som kommer for dette temaet. Det som jeg vil understreke her, i det jeg har tenkt å snakke om, det er det at noen av oss har blitt så opptatt av antikristen, at vi glemmer den virkelige, Kristus. For det som er tilfellet, det er det at antikristus imiterer Kristus. Han harselerer rundt det som Kristus har gjort. Og det kommer veldig klart frem i dette kapitlet. Så hvis vi bare kjenner det falske, og bare studerer de mørke makter, ja, men da vet vi ikke hvem som er den ekte. Og den ekte er Jesus Kristus. For det falske imiterer det ekte. Og la oss bare se sånn veldig grovt gjennom dette kapitlet, disse versene, så skal du bare se hvor likt det er til den virkelige Kristus. Antimessiasen, han vet at hvis han skal klare å forføre verden i disse dager, ja, men så må han fremstå som god og som uselvisk og som en som blir drevet av motiver som er gode. Og han må ligne på Kristus. Men lignelsen, den går bare et visst stykke. Det første verset, og Jesus er dyr, stig opp av havet. Husker du Jesus i Matteus kapittel 3? Når han ble døpt, så gikk han ned i vannet, og så steg han opp av vannet. Og da begynte hans karriere, som varte 3,5 år, 42 måneder, 1260 dager, fra høsten år 27 til våren år 31. Ja, det hadde 10 horn og 7 hoder i kapittel 5, vers 6 i Johannes' åpenbaring, så står det at Kristus hadde 7 horn. Denne antikristen har 10 horn på sitt hode, og 7 hoder. Og så står det at på sine hoder hadde det spottenavn. Du vet, Jesus spottet ikke. Han talte sannhet om seg selv. Og når han opphøyde seg selv og gjorde seg lik sin far, så var han den eneste i universet som kunne gjøre dette. Når antikristen gjør det samme, så går han over en strek. Ja, det står her i vers 6 i kapittel 13, det åpner sin munn til spott mot Gud. Hvis vi går til Matteus kapittel 9, vers 1-3, så kan vi finne ut av hva spotten består i. Hva spotten består i, der står det: han gikk da ombord i båten og satt over sjøen og kom til sin egen by. Og se, de bar til ham en mann som var lam og lå på en båre. Da Jesus så deres tro, sa han til den lamme: vær frimodig, sønn, dine synder er deg forlatt. Og se, noen av de skriftlærde sa ved seg selv: denne spotter Gud. Så det å kunne tilgi på Guds vegne, som vi ser i denne verden, det kan sammenlignes med å spotte Gud. For når vi vil ha tilgivelse, så må vi komme til Gud slik som vi er. Og så må vi ydmyke oss fremfor Gud. Vi kan ikke be om tilgivelse gjennom et annet menneske. Så står det videre der i vers 2 i kapittel 13. Dyret som jeg så lignet en leopard, og det hadde føtter som en bjørn, og munnen var som munnen på en løve, og dragen ga det sin kraft og sin trone og stor makt. Ja, her ser vi tydeligvis at det verset er tatt ifra Daniel kapittel 7. Det kan ikke bli klarere. Det er kapittel 7 i Daniels bok som står i fokus her, som en gammeltestamentlig referanse. Så dragen ga det sin kraft og sin tron og stor makt.
Dragen etterligner Faderen, dyret etterligner Jesus. Og i Johannes evangelium kapittel 3, vers 35, så står det at Jesus har fått all makt ifra Faderen. På samme måte har dyret fått makten fra dragen. Det er jo helt åpenbart en parallell her. Og så står det i vers 3, og jeg så et av dyrets hoder like som såret til døden. Wow! Dyret fikk et dødssår, og den greske teksten, den er faktisk talt i harmoni med det som står om Jesus Kristus her, i kapittel 5, vers 6. For det står her at det var et lam som sto der, et lam like som det hadde vært slaktet. Det samme greske frasen som ble brukt her. Så antikristen, han opplever å dø på samme måte som Kristus opplevde å dø. Og så står det videre der i vers 4 i kapittel 13. Hvem er lik dyret, og hvem kan stride mot det? Ja, navnet til Jesus er Mikael, og Mikael betyr hvem er lik Gud? Hvem er lik Gud? Og i 2. Mosebok kapittel 15 vers 11 så utfordrer Gud alle gudene i denne verden. Hvem er som meg, sier han. Vi går videre til vers 5. Der står det om de 42 månedene som dyret skulle regjere. 42 måneder, påfallende, helt likt med Messias, som også skulle virke i 3,5 år, i 42 måneder. Vers 6, det åpner sin munn til spott mot Gud. Og du vet, når mennesker i denne verden sier det som kun Jesus har lov til å si, da blir det spott. Da blir det spott mot Gud. Så det er en imitasjon her også, faktisk talt. Men det er en veldig ulovlig imitasjon. Vers 7, der står det om dette dyret, det skulle seire over de hellige. Derfor burde vi alle ta disse versene veldig alvorlig, for dette dyret kommer til å få en ufattelig makt før Jesus kommer igjen en annen gang. Og vi ser dette dyret reiser seg opp i disse dager. Ja, i Kolossenserbrevet kapittel 2, vers 15, så står det om Jesus at han vil få all makt. Han vil motta denne makten. Og så står det om dyr igjen her, denne antimessiasen. Det står at det ble gitt makt over hver stamme, og hvert folk, og hvert tungemål, og hvert folkeslag i vers 7. Den makten er det Jesus vil få. Men dyret har tilrannet seg denne makten. Og i vers 8 står det at alle som bor på jorden skal tilbe dette dyret. Alle som bor på jorden skal tilbe dette dyret. Og derfor må vi ta disse tingene alvorlig. For før Jesus kommer igjen, blir det en forførelse uten sidestykke i denne verden. Og Johannes åpenbaring har fortalt oss dette før det skjer. Ja, er det ikke fantastisk å tenke på Jesus Kristus, vår frelser, som er modellen vår, og som er den som vi skal følge? Vi skal ikke følge antikrist. Vi skal avsløre antikrist, ja. Men vi skal ikke følge antikrist. Vi skal følge Jesus Kristus. Og du husker denne profetien i Daniel kapittel 8 om de 2300 aftener og morgenår. Og det var egentlig år som pekte frem til endens tid. Og fra disse 2300 årene så ble det avskåret 490 år. Disse 70 ukene i Daniels bok kapittel 9. Og den er jo en av de største profetier i Bibelen. Denne som forteller oss 500 år før Jesus kommer til denne verden at Messias skulle bli født. Og hvis vi går enda dypere inn i denne profetien, så ser vi at den må ha begynt å rulle fra 457 før Kristus. 457, det var det syvende året tatt av Serseks. Og da fikk jødene lov til å komme tilbake til Israel og bygge opp deres egen nasjon, sette dommer inn og få en slags nasjon under persene, selvfølgelig. Og så skulle det gå 483 år fra 457. Når vi leser Daniels bok, kapittel 9, vers 24, til og med vers 27. Der står det at 61 og 69 uker, så skulle Messias stå frem.
Og 457, som var dette året, når jødene fikk lov av regenten i Persia til å reise tilbake til Israel og bygge opp en nasjon. Fra det året, 457, og 483 år fremover, så kommer vi til år 27. Det året Jesus ble døpt. Det som også Bibelen kaller for det 15. året til Tiberius. Dette år 27 sto Jesus frem, vår Messias, vår konge, vår Herre, han som vi elsker overalt. Og hvis vi tar det siste verset der i Daniel kapittel 9, så ser vi at den siste uken, de siste 7 årene, skulle bli delt i to. Slik at i år 31 skulle offersystemet bortfalle. Og 3,5 år etterpå så skulle evangeliet gå ut til hedningefolket. Så her har vi altså Jesus sitt liv i denne verden. Messias, den sanne Kristus, som antikristen etterligner. Og legg merke til at Jesus, han ble døpt der i Jordanelven av døperen Johannes. Han sto opp fra vannet og startet sin virksomhet, som varte i 1260 dager. Nøyaktig den perioden som også antikristens tid skulle vare. Og Jesus, han virket som vår Messias gjennom disse 1260 dagene, disse 3,5 årene, disse 42 månedene, så var han vår Messias. Og hva skjedde når den tiden var ved å utløpe? Jo, Jesus opplevde sin lidelsesuke. Han tok på seg verdens synd, på sitt legeme, og han bar disse syndene, dine og mine, opp på korset. Og han led den straffen som vi alle fortjener å lide. Og han sto opp ifra de døde. Han sto opp ifra de døde på den tredje dag. På den første dag i uken så sto han opp, og han brøt gravens seil. Og han ble vår Messias for evig, og han ble vår ypperste prest. Og den vi setter vår lit til. Han ble vår kjære frelser, som vant seier over Satan der på korset. Det samme prøver djevelen å etterligne. Om han prøver å etterligne det, eller om Gud bare har lagt han i en felle, eller hva som ligger bak, det vet jeg ikke. Men i alle fall, så steg antikristen opp av havet, og så virket han i 1260 dager, og så fikk han et dødsstøt, og så gikk han ned i graven. Og så ble dødssåret lekt, står det i Bibelen. Og så undret alle seg og tilba dette vesenet. Det er en perfekt kopi av vår frelser, Jesus Kristus. Og det er klart, hvis vi bare kjenner antikrist, og alle de lumske bedrageriene til antikristen, ja, men så hjelper det ikke oss så mye, for vi kan ikke bli frelst gjennom antikristen. Vi kan kun bli frelst gjennom Jesus Kristus. Han er vår frelser. Han er den vi må sette vår lit til. Men det er også vår borgerlige plikt som kristne å finne ut av dette mysteriet som har med antikrist å gjøre. For antikrist vil bli mer og mer relevant ettersom vi nærmer oss Jesu annet komme. Og det er ikke bare meg som sier at det er store ting på gang i denne verden. Du har sikkert hørt om denne forfatteren som heter Malachi Martin. Han er en forhenværende jesuitprofessor fra det Pavli Gregorianske universitet i Rom. Og han er en populær, konservativ, katolsk skribent. Og han forteller oss om fremtidsutsiktene for den katolske kirke. Og han har skrevet denne informerte boken for lenge siden, 30 år siden den boken ble skrevet. Og på det første paragrafen i denne boken, og jeg skal ta og lese den norske oversettelsen av det, i den første paragrafen i denne boken så skriver denne forhenværende jesuiten: om vi er villige eller ei, klar eller ikke klar,
så vi alle involvert i en all-out, no-holds-barred, three-ways global konkurranse. De fleste av oss er ikke konkurransedeltakere, men det oss som står på spill i denne konkurransen. For konkurransen om hvem som klarer å etablere det første ene verdens regjeringssystem som noensinne har eksistert i verden. Det handler om hvem som vil utøve den tofoldige autoritetsmakt og kontrollere oss som enkeltindivider og over oss alle som et fellesskap. Over alle 6 milliarder, det var den gang for 30 år siden, mennesker som forventes av demografer å bebo verden tidlig i det tredje årtusen. Konkurransen alt i gang, fordi nå hvor den har startet, det på ingen måte mulig den kan reverseres eller stoppes. Og dette opplyste vesen forteller oss at det en streben etter å være sjef i denne verden. Og du behøver ikke å være en Einstein eller ha noe doktorgrad for å kunne se på verdensprogrammet at det USA og det pavelige Rom som leder veien. Det det ingen som helst tvil om. Uansett så skal vi kikke litt på disse tingene i ettermiddag. Og du kjenner til disse dyrene. Disse dyrene som kom opp fra havet i Daniels bok, kapittel 7. Det var fire dyr. Det var en løve med ørnevinger. Det var en bjørn med tre ribben i gapet. Det var en leopard med fire fuglevinger og to hoder. Og så var det et monster av et dyr, som det fjerde dyret med ti horn. Og vi vet at opp mellom disse ti hornene kom det et lite horn. Og det hornet har faktisk talt for tolker opp gjennom tiden identifisert som antikristen. Og hvis du studerer karakteristikkene i dette hornet, så det klart og tydelig at det den samme makten som presentert i Åpenbaring kapittel 13, det dyret som kommer opp av havet. Så vi kan konkludere med den største visshet om at det den samme makten vi opererer med der i Åpenbaring kapittel 13, som da beskrevet som et blandet, kompostert dyr med syv hoder. Og det kan virke som at djevelen har trukket ut de essensielle onde karaktertrekk fra de foregående dyrene og så inkorporert det i denne nye skapningen, som et mesterbedrageri over alle bedragerier gjennom historien. Og derfor må Guds folk ha sine sanser våkne nå. Og så må vi huske at vi må ikke bli så fokusert på den antikristen at vi glemmer den virkelige Kristus Jesus. Han som kom som vår frelser for å dø for oss. Denne antikristen har tatt Jesus sin plass i denne verden. Det det som så uhyggelig å tenke på. Denne antikristen har styrt gjennom tidene og fungert som en tyrann. Og dette vil gjenta seg igjen, ifølge Guds ord. For det står at dødsåret skulle bli lekt, og hele jorden skulle undre seg og følge efter dyret. Og det kommer til å skje før Jesus kommer igjen. Det det Johannes åpenbaring forteller oss, og det ganske, ganske uhyggelig. Når vi kommer til ettermiddagen, så vil vi gå inn på mer detaljert hvordan vi kan identifisere dette systemet, og hvordan de neste systemer kommer til å se ut. Men det helt sikkert at dette systemet det mange, mange karakteristikker til i Bibelen. Det ikke bare i Daniel kapittel 7 og i Åpenbaring kapittel 13 det står om antikristen. Det står om antikristen i kapittel 8 i Daniels bok. Det står i kapittel 11 i Daniels bok. Det står i 2. Tessalonikerbrevet kapittel 2. Det står også noen ord i evangeliene, men ikke så direkte og konkret. Det står mange steder i Johannes åpenbaring. Det faktisk talt et stort tema i Bibelen. Og når vi leser 1. Johannes brev, så står det klart og tydelig for de som levde i det første århundrede etter Kristus.
så er det klart og tydelig for dem, for Johannes, så er antikristen noe som skal komme senere. Og ifølge 2. Tessalonikerbrevet, så er det noe som skal holde igjen før antikristen kommer. Og alle kristne, nesten alle kristne, i alle fall de ortodokse kristne, i de første 300-400 år av kirkehistorien, de mente alle at det var Romerriket som holdt igjen. Så alle ventet på at denne nye makten skulle komme opp så fort Romerriket kollapset, så ville denne nye supermakten, denne nye åndelige supermakten, stå frem og virkelig tyrannisere verden. Der ser du vertikalt, så har jeg satt opp 10 forskjellige punkter om 10 karakteristikker som du finner fra når du søker gjennom Bibelen på denne antikristen, som skal være denne i stedet for Kristusfiguren. Og så horisontalt, kan du se, så står det en liste om mange kandidater gjennom tidene for denne titlen antikrist. Du skjønner, det har vært mange kandidater for noen få år siden når Barack Obama styrte som president i USA, og du søkte på antikrist, så var det Obama Barack som kom opp på skjermen. Han var den store antikristen. Og før det så var Ronald Reagan utpeget som antikristen, for du vet, Ronald, han heter visst Ronald, og så har han et mellomnavn på 6 bokstaver, og Reagan, som også er 6 bokstaver. Så Ronald, 6 bokstaver, og mellomnavnet har 6 bokstaver, og etternavnet har 6. Vi har 666, så det må være Ronald Reagan. Så det har vært mange spekulative fortolkninger i denne saken. Og vi skal vel ikke akkurat angripe reformatorene for å være spekulative i deres fortolkninger. Martin Luther, for eksempel, han var villig til å vie sitt liv, han, for disse tingene. Han var ikke redd for noen. Han var kun redd for Gud. Ellers var han ikke redd for noen. Satan hadde plaget han så forferdelig gjennom livet, så han kunne trygt være på offensiven fra han banket opp de 95 tesene på Wittenbergdøren. Så var han på offensiven, og det var det som var styrken til reformasjonen. De var på offensiven. Og det systemet de angrep, det fikk ikke tid til nesten å svare på innvendingene før det kom en annen bombardering av anklager. Så Martin Luther, de studerte disse tingene. Og Martin Luther hadde sine venner rundt seg, og dette maleriet, det hentyder til alle reformatorene på 1500-tallet. Og de sto samlet, de visste godt hvem denne antikristen skulle være. Og de var ikke i tvil et sekund. I dag så har den religiøse smelting vist andre dimensjoner. For her har vi den moderne smelting av kristendommen. Og her ser vi at protestantene plutselig har kommet på parti med det pavelige Rom. Og det er jo interessant. Så nå har vi altså 2 formidable utgaver av den kristne tro som står sammen. Og det kan bli veldig spennende å finne ut av hvem er det som prøver å imitere Jesus Kristus. Hvem er dette systemet? Du vet, protestantene i reformasjonstiden, de var veldig klare på hvem dette systemet, dette antikristelige systemet siktet til. Og de var ikke i tvil et sekund om den saken. Og på 1500-tallet så måtte jo den romersk-katolske kirke forsvare seg for disse tingene. Og de fikk anklagene haglende over seg av Martin Luther og kompani om at de var antikristen. Så det de gjorde, de fikk igjennom denne Trent-konsiliet, hvor jesuitene var en slags spydspiss, og jesuitene de klarte faktisk talt å ordne det slik at man kunne lese Johannes' åpenbaring på alternative måter enn det disse lutheranerne og reformerte hadde lest den på. Så der kom 2 forskjellige alternative lesninger av Johannes' åpenbaring frem i den tiden, som vi kaller for preterisme og futurisme. Og en av de mest berømte futuristene heter Bellarmine. Han var kardinal i den katolske kirke, og han skrev utrolig mye og var veldig informert. Til og med hans bok var så informert, og han beskrev protestantenes argumenter
så godt at hans bok ble satt på indeksen til den katolske kirke, så den ble forbudt å lese. Det var alt for mange gode argumenter som ble åpenbart i den boken der. Men det han sier, protestantene tar feil. For ifølge Johannes' åpenbaring så skal antikristen være en person, ikke et system som protestantene hadde sagt. Antikristen skulle være en person, og så skulle antikristen regjere i nøyaktig 3,5 år. Ikke over hundrevis av år, som protestantene sa. Det var jo utrolig gode argumenter mot denne tesen til protestantene på 1500-tallet. Og hvordan kunne de håndtere dette? Vi vil la Daniel selv slå tilbake de argumentene. For du har sikkert lest Daniel kapittel 2, dette berømte kapitlet i Daniels bok. Der husker du at Daniel, når han forklarer drømmen for Nebukadneser, så sier Daniel noe spesielt. Og vi skal lese der fra vers 36 og nedover, noen få vers i kapittel 2 i Daniels bok. Det var drømmen. Nå skal vi si kongen hva den betyr. Konge, du er kongenes konge som himmelens Gud har gitt rike og makten og styrken og æren. Menneskenes barn overalt hvor de bor, markens dyr og himmelens fugler, alle har han gitt i din hånd og gjort deg til herre over dem. Du er hodet av gull. Kan du se? Nebukadneser, du er hodet av gull, men etter deg skal det oppstå et annet rike. Så hva er egentlig denne Nebukadneser? Han er et bilde på hele det babylonske riket. Så en person i den apokalyptiske verden, i Bibelen, en person kan stå som et bilde for en større organisasjon, for en større sak, slik som et rike, nasjon, verdensrike. Og vi kan ta et nytt eksempel, og det finner vi i Daniels bok kapittel 7. For her står det jo veldig klart der ifra vers 15. Jeg, Daniel, ble urolig i kropp og sjel. Synene som gikk gjennom hodet mitt skremte meg. Jeg gikk bort til en av dem som sto der og ba ham om en pålitelig forklaring på alt dette. Han svarte meg og fortalte meg hva synene betydde. Disse store dyrene, 4 i tallet, betegner 4 konger som skal stå frem på jorden. Men den høyeste hellige skal motta kongen og beholde det til evig tid, i evighet og evighet. Legg merke til det. Disse store dyrene, 4 i tallet, betegner 4 konger som skal stå frem på jorden. Så disse dyrene står beskrevet som 4 personer. Som 4 konger. Altså, en person kan være mer enn bare en person, men et rike. Og la oss se fullendelsen av dette i vers 23. Dette sa han. Det fjerde dyret, som vi så beskrevet som en 4. konge, men det fjerde dyret betyr at det skal komme et 4. rike på jorden. Så med andre ord, en person i Daniel og Johannes' åpenbaring, det betyr noe større enn bare den enkelte personen. Så slik kan argumentet til Bellarmine bli slått tilbake. Og allerede på 1200-tallet så var det en stor katolsk teolog som heter Joachim fra Firenze, og han klekket ut denne geniale tanke om at de 1260 dagene, de var ikke bokstavelige dager, men de var år, slik at antikristen, han er ikke en som vi skal vente på i en fjern fremtid, eller en som har vært for mange hundre år siden. Nei, antikrist er her! Og han har regjert lenge. Han har regjert lenge. Det var en pave i Rom som ble født i 170 og døde i 235. Det var 3 konkurrerende paver på det tidspunkt, men han ble regnet som en biskop fra Rom, og han var også en intellektuell som skrev en masse. Han heter Hippolytus. Biskop av Rom, Hippolytus. Og hva er det han skriver for noe? Jo, han skriver, jeg har det på engelsk først, så jeg skal bare oversatt det til norsk. Han skriver følgende i en bok som han har kalt for Kristus og Antikristus.
Og pointet i denne boken er å fortelle at antikristen vil imitere Kristus. For bedrageren, altså antikristen, prøver å ligne så mye som mulig på Guds sønn. Kristus er en løve, derfor er antikrist også en løve. Kristus er konge, derfor er antikrist også konge. Kristus var manifestert som et lam, derfor vil antikristen også manifestere seg som et lam. Men inneni er han en ulv. Og så fortsetter han. Frelseren kom til verden som omskåret. Antikristen vil også komme slik. Herren sendte ut apostler blant nasjonene. Antikristen sendte ut falske apostler. Og så frelseren samlet fårene som var spredt rundt omkring. På samme måte vil han, altså antikristen, bringe sammen folk som er spredt rundt omkring. Herren gav et seil til dem som trodde på ham. Han vil gjøre det samme. Altså antikristen. Herren åpenbarte seg som et menneske. Antikristen vil åpenbare seg likeledes. Så denne biskopen i Rom, han skjønte tingene han. Og han var også den første som vi vet om som skrev en kommentar til Danielsboken. En meget opplyst herremann. Denne Hippolytus. Og vi husker denne boken her, som jeg refererte til. Det første avsnittet i denne boken som forteller at det er makter i denne verden som prøver å få kontroll. Og når han skrev dette, så var det det store sovjetiske samfunnet som var ved å kollapse. Og ut fra den kollapsen står frem to nye supermakter som er enrådige nærmest sammen. Og det er da USA og det pavelige Rom. Og du vet at Ronald Reagan og pav Johannes Paulus, de var i ukentlige telefonsamtaler for at det sovjetiske systemet skulle kollapse. Så det var en konspirasjon mellom de to, og det er anerkjent fra de som kjenner til disse tingene, og bøker har blitt skrevet om disse tingene. Denne samme mannen, Malachi Martin, han skrev også en bok som han kalte for «The Decline and Fall of the Roman Church». Og i denne boken så bruker han en god tid til å beskrive det som skjedde etter den franske revolusjons inntog. Han beskriver i detalj hva som skjedde den gang pave Pius ble tatt til fange, og hvordan de, for noens vedkommende, forstår det som utløpet av de 1260 årene. I denne boken skriver han om de tingene. Og vi skal snakke senere om det i ettermiddag, det som skjedde der. Så er det sant at dette systemet som denne personen representerer, er den store antikrist i Bibelen? Vi skal kikke litt nærmere på det senere. Det som vi skal ha fokus på, det er Jesus Kristus. For det er Jesus Kristus som blir etterlignet. Og du vet jo at i en bank, for ei som driver og teller penger i banken hele dagen, når det kommer en falsk seddel inn, så vet vedkommende med en gang. Så disse folka som jobber i bank, de er eksperter på den virkelige seddelen. De er eksperter på å kjenne hvordan en virkelig, sann, ekte seddel kjennes ut. Når det kommer en falsk seddel, jo, så vet de det med en gang. Og sånn må det være med oss også. Vi må også vite den sanne Kristus. Men samtidig så må vi ikke tillate oss å ignorere antikrists eksistens. For antikristen kommer med full kraft før Jesus kommer igjen annen gang. Og når antikristen kommer, så vet vi hva vi må gjøre. Og når jeg sier antikristen kommer, så mener jeg ikke at han ikke allerede har kommet. For antikristen har vært i verden lenge, men han er ved å våkne opp til nytt liv i disse dager. Og hvis vi er sanne Guds barn, hvis den hellige ånd er aktiv i våre hjerter, så vil vi være nysgjerrige og interesserte i å finne ut av hvem som står imot Jesus Kristus, vår kjære frelser i denne verden. Han som ga sitt liv for oss. Hvordan kan en falsk religion komme inn og ta plassen til den sanne religion? Dette må avsløres, og det er vår kristne plikt å avsløre disse tingene. Jeg vet en dag,
så vil mange mennesker innse at det var ikke det dummeste Jørgensen kunne snakke om når han snakker om disse tingene i kirke etter kirke. For en dag så vil det bli bruk for denne type informasjon. Hvis vi er helt naive og uvitende om disse tingene, så vil vi bli tatt på sengen, og vi vil være med i det store frafallet, og vi vil gå fortapt. Så må vi knytte oss til Jesus Kristus, vår virkelige frelser, og må vi avsløre den som prøver å sette seg imellom oss og Jesus Kristus. Må vi avsløre dette vesen, og må Gud hjelpe oss i dagene vi går inn i, for vi har fått en liten følelse av det som skjer i disse dager rundt dette koronaviruset. Vi har fått en liten følelse av å leve i et slags dystopisk samfunn hvor nærmest unntakslover regjerer, og hvor landets lover hever seg over, og hvor nåværende statsminister og presidenter rundt om i verden benytter anledningen til å manipulere store folkemengder. Nå hørte jeg på nyhetene for ikke så lenge siden at i Russland, så i Moskva, så skal de sette opp 200 000 kameraer. Og disse kameraene, de har evne til å gjenkjenne mennesker. Så et storebror ser det i samfunn uten sidestykke, går vi imot. Vi går imot et samfunn uten kontanter. Har du lagt merke til at det er ingen som bruker kontanter om dagene? Det er kun kort det går på. Verden er ved å forandres. Vi må nesten regne tiden etter koronaviruset og tiden før koronaviruset. Jeg trodde det var 11. september som skulle være et slags skillepunkt. Men det ser ut som at koronaviruset har en mye sterkere inngrepen i folks liv. Jeg har en god venn fra Filippinene, til de som fra Filippinene som er her. Han skulle reise til Filippinene nå. Han fikk ikke lov til å arbeide lenger i Norge, så han måtte tilbake. Men reisen er blitt utsatt. Det er ingen fly som vil gå tilbake der. Det er ikke fly som letter, og alt er satt på hodet i vår verden. Skulle ikke dette få oss til å tenke over den skremmende fremtiden vi går i møte? Med forfølgelse, med unntakstilstand, og hvor et nytt religionssystem og en ny verdensorden blir stilt opp, og hvor vi må kjempe for våre liv. Måtte vi kjempe for Jesus Kristus i denne tid, og måtte vi ta imot han som vår inderlige frelser, og måtte han være vårt fokus, og må vi ikke være uviten og dumme og dåraktige og glemme at han har en fiende som er særdeles utspekulert. Så må Gud hjelpe oss. Skal vi ta oss og folde våre hender? Kjære Far i himmelen, jeg vil takke og jeg vil prise deg for ditt ord. Må du hjelpe ditt folk, må du hjelpe alle folk, alle som elsker deg, alle som elsker sannhet, alle som ønsker å komme nærmere deg, må du hjelpe, må du velsigne. Vi takker og vi priser deg for din nåde som hersker til denne stund og litt mer i denne verden. Vi takker og vi priser deg i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.